Jeg får litt påpakninger på dialekten selv via vår SMS-tjeneste, men jeg kommer ikke til å lese det høyt. Du har jo slept inn litt, Lars Gunnar. Du var fra Berlevåg. Har du vært der oppe i distriktet, David? Jeg har vært i Tanaelven og fisket, faktisk med den tidligere sosialsjefen i Berlevåg som vertinne. Ester Utsi. Vi var jo ute og rådde i Tanaelven. Jeg fikk en roer som var fryktelig fyllesyk. Jeg sa, jeg har fisket tusenvis av timer, aldri fått en stor laks. Kan du hjelpe meg? Så vi rådde, og sidemannen fikk en svær laks, jeg fikk ingenting. Og så ringte han dagen etterpå og sa han, han som kom etter deg, han fikk en laks på 16,5 kilo, han hadde aldri fisket før. Men det var oppe i en side til Tana, og der var jeg så uheldig. Jeg orket ikke gå travet rundt i kulpen og sideelvene der, så jeg skulle ta en snarvei hjem. Så ble jeg tatt av strømmen, det var sånn understrøm nederst der, og seilte nedover med denne laksevaderen på meg. Og der satt to samer oppe og kokte kaffe på en grue. Og så sier han, det var far og sønn da, så han er, er det ikke Davy Vatne som kommer der? Som en kokk. Og så sier han, Josef, hjelp, hjelp! Jeg kjente deg igjen fra fjernsynet. Så jeg har vært der oppe der, i traktene der, og reiser gjerne opp igjen. Det var en fantastisk opplevelse. Og jeg reddet livet.